En av landets beste håndballspillere og ble kåret til både årets profil og årets spiller i Eliteserien i fjor. Hun er ikke bare lenger lillesøsteren til Frank Løke. Her er Heidi Løke. Hei. Hyggelig. Hvordan er det? Velkommen. Takk skal du ha. Alt vel? Ja. Ja, du måtte tenke litt, men alt er vel. Ja, sånn innerst inne. Men må du gratulere med VM-plassen på landslaget. Takk for det. Det er jo ikke lenge til, bare noen uker til, så bærer det til Kina og Kina-mat og Shuhai. Ja. Rett og slett. Du, altså, Norge er jo de store favoritter i VM etter både EM og OL-gull i fjor, og det var vel egentlig under EM i Makedonia at du fikk ditt gjennombrudd. Vi har noen bilder herfra. Her bøtte jo du inn mål. Du er jo rett og slett god, som vi ser. Og banker jo inn det ene og det andre, og da skal det spises opp gullmedalje, det ser vi. Ja. Er det litt stress at alle venter at det skal bli gull igjen? Venter alle det? Ja, det gjør vi. Jeg kan snakke for alle, og vi forventer gull. Nei, men dere har gjort det veldig bra, og det er klart at det er skyhøye forventninger til dere. Ja, det er det jo. Vi har jo mål og medalje selv, så... Ja. Men vi har mange nye spillere i år, men det har også de andre landslagene, så det er spennende å se. Det kommer til å være en del nordmenn der nede, Hjert, som skal nedover. Vi har brukt mye penger på å kjøpe vikinghjelm og kubjelle. Ja. Helt ærlig, hva synes du om vikinghjelm og kubjelle? Nei, jeg synes de er fine. Du synes de er fine, ja? Ja. Går du med vikinghjelm og kubjelle selv? Ja. Ikke så ofte. Nei, ikke så ofte, nei. Du har ikke tenkt det noen ganger når du er ute og spiller på, kan noen se og vet til helvete å slutte med den kubjellen? Jeg blir stresset. Nei, det er så mange av de, vet du. Så... Ja, riktig. Så det er bare den konstante larme, så da glemmer du egentlig hvor irriterende det er. Men de heier jo på oss, så det er jo bra. Ja, det ser jeg. Du, i fjor ble du toppskårer i serien med 216 mål. Det er mye mål. Du ble kåret til årets spiller, årets strekspiller, så klart. Og du har jo en ganske røff spillestil, kan vi vel si. Er du en slags kvinneutgave av broren din? Ja. Du er det? Ja. Har du lært mye om? Var det mye bryting og... Om det er å komme seg til streken hjemme, hvis mulig. Ja, det var det. Neida, det var sånn at vi alltid fightet mye sammen, det har vi. Ja. Sammen med alle brødrene og søstrene mi. Så. Du har blitt kalt Femi Frank, stemmer det? Ja, det stemmer det. Ja. Er det et ord, er det et kallenavn? Nei, du har ikke brukt så mye. Det er vel Camilla Herrem som kaller meg på det, tror jeg. Det er ikke hun som kaller deg for Femi Frank, ja. Riktig. Det er jo ikke bare Frank i Løkfamilien som spiller håndball. Det er hele fem søsken som spiller håndball. Og samtlige spiller strek. Hvorfor ble det strek på alle sammen? Altså, det ble jo litt vanskelig å sette opp et sånn familielag da, når alle sammen skal slå hverandre. Det ble jo litt tøff. Liksom, det. Ja, det var ikke bare enkelt å ha fire eldre brødre. Det var det ikke. Nei. Men de banket meg på hjemmebane, men passet godt på meg utenom. Ute, da. Ja. Ja, men det er bra. Det er sånn det skal være. Ja. Frank har sagt at det ble kastet mye kniver og kastestjerner mellom dere. Altså, kastestjerner? Altså, var det en vanlig barnelek hjemme hos... Ja, det var ikke bare putekrig der. Det var det ikke. Det var ninja-stjerner og sånt som gikk gjennom rommet. Ga dere var det nunchakos til jul og det. Nei, vi lagde sånne ninja-stjerner av sånn metall, og så kastet vi. Ja. Jeg skjønner jo at ingen ble keeper hos dere, noe av det. Her var det bare til å... Det gikk unna. Vi har et lite klipp fra julaften hjemme hos familien Løke i 1988. Nei. Der er det jo litt kaotisk, det kan vi jo si. Inn Fredrik fra farmor og farfar. Ja, det er på Fredrik på gamen, og det er Frank som perler ballen. Er du klar over at det kamera står her? Men, han var ikke så god der, men... Nei. Du, jeg har lest at du fikk eventuelt... Får enda 500 kroner av Frank for å si at han er konge? Ja. Stemmer. Gjelder det enda? Ja. Er du hypp på å tjene noe spenn nå? Ja. Vi kan dele 50-50, så kan du få lov å si inn i kamera der at Frank er konge så mange ganger du bare vil. Og Frank, det blir 500 kroner per konge som kommer ut. Frank er konge, Frank er konge, Frank, du er konge, Frank er konge. Legg på to til. Ja, Frank, du er konge. Frank, du er konge. Det er 3000 kroner. Frank, det kan du bare slenge på. Men det er ikke bare han jeg får da, jeg får da søstra mi også. Du får da søstra di også? Ja. Ja, riktig, hva skal du si da?
Lisa er konge. Lisa. Vi skal være konge I løkfamilien. Ja, ja. Det best å være konge. Du har jo småbarnsmor til en gutt på 2 år, Alexander. Hvordan funker det å kombinere det med liksom, altså, så mye håndball og toppidrett med en sånn vilter liten småroll? Nei, det går veldig bra. Nå har jeg sett mamma hatt 7 barn, og det å ha en, det ingenting I forhold til det. Nei, så... det tror jeg ikke heller. Jeg har en selv, og jeg takler ikke deltatt. Så det... Jeg skjønner ikke hvordan du får det til. Men jeg har noen bilder av der far og sønn som sitter på tribunen og ser på deg spille. Ja, ja. Først så det jo gøy, tydeligvis, for jeg ser noen mamma på banen, og det moro. Og så blir det litt kjennere, og så sånn. Du ble jo gravid da du spilte I Jerpen, men det var jo ikke med hvem som helst, for du ble rett og slett gravid med daværende sportsjef I klubben, Leif Gautestad. Altså, du ble rett og slett forelsket I læreren. Ja. Så sportsjefen mistet på en måte sin beste spiller fordi han hadde smeltet på tjukka, rett og slett. Ja, jeg sleit litt med spilletid, vet du, så... Ja, du fikk ikke spillet. Ja. Du var ikke klar at han hadde litt sånn kofferttanker om hvorfor du skulle sitte på benken. Ja, det ble 2x30 etter det, da. Ja, han holdt såpass lenge. Ja, vel, ja. Ja, vel, ja. Ja, vel. Men hva som sjekket opp hvem, egentlig? Det var Leif som sjekket opp meg. Ja, det var derfor han skulle ha deg på benken hele tiden. Ja, ja. Riktig. Jeg har lest følgende intervju med deg fra Jerpedagene, der det blant annet ble spurt om følgende. Hvem har betydd mest for deg? Hvorfor gikk du til Jerpen? Og hvorfor Jerpen gode? Og da svarte du Leif Gautestad på alt sammen. Ja. Var det før eller etter dere ble sammen? Det var før. Det var før, ja. Ja. Nå vil du svare litt annerledes, eller? Ja. Det skjønner jeg. Du har jo vokst opp da, som vi har snakket om, en haug med eldre brødre, og det har jo sannsynligvis påvirket deg litt grann. Ja. Søsteren din Lise forteller nemlig at du som liten elsket å tisse som en mann, altså stående. Ja. Har du lagt av deg, eller? Ja, det har jeg sluttet med. Du har sluttet med, ja. Det. Det ikke sånn at når du kommer hjem sent alene, så endelig, nå skal jeg få lov å stå her. Nei. Men du også glad I en del karslige aktiviteter, har vi fått høre, som blant annet at, siterer søstra di her, Heidi elsker å blenge ræv. Blenge, du liker altså å blotte rumpa din til fremmede. Nei, jeg skjønner ikke hvor hun har det fra. Nei. Det kan jo kanskje ha noe med at du har gjort det en del, blant annet ut av vinduet på bilen din på vei til Gardermoen en gang. Men det kan jo hende. Ja, kanskje. Jeg hørte at det ikke var noe sjakktrekk å gjøre det akkurat på den turen. Nei, det var ikke. Hva var det som skjedde? Nei, det som var at jeg hadde en bil som det sto Heidi Løke Jerpen håndball på, så det var ikke så veldig lurt. Og så bestemte du deg for å blenge ræv I bilen hvor hele navnet ditt sto på. Ja, men det forstår jeg først etterpå da. Etterpå, ja. Har du fått hørt noe fra de andre? Nei, jeg har ikke det. Riktig, ja. Det lønner seg ikke. Det skal du ha. Du, vi vet jo at du en av våre tøffeste håndballspillere. Det har vi jo sett, og vi gleder oss å se det videre I VM og sånt. Men du faktisk også en ganske fryktelig skuespiller. Nei. Ja. Du skjønner, din bror Trond tok nemlig kontakt med oss, og tipset om en film du har spilt I. Så faktisk en av dine andre brødre, da Martin Løke, har regi på. Du vet hvilke filmer jeg prater om. Ja. Det vet jeg. Ja. Off. Det da faktisk en splatterfilm det snakk om fra 2003. Den heter Bread and Circus. Den har til og med blitt presentert på filmmarkedet I Cannes, så vi snakker jo ikke om en tullefilm her. Eller det gjør vi jo I for seg, men... det madverer dere der hjemme, altså. Dette er sterke scener, så barn, gravide og ja, generelt pyser, dere må se vekk nå. Ja, her kommer først du med noen løspupper. They found in the woods. Kåt zombie, det ikke sant. Var det drømmerollen, eller? Åh, Trond, han kommer til å slite nå, altså. Heidi, tusen takk for at du kunne komme. Jeg vil ønske deg lykke til med VM I Kina. Pass på å vinne alt sammen, da.
Og så skårer du kjempemye mål, selvfølgelig. Ja. Og så må du hilse den lille gutten din også, så kanskje han holder seg våken under VM. Who knows? Du skal få en liten t-skjorte av oss med bilder av deg og sønnen din på, hvor det står Norges beste håndballmamma. Og under så står det «Sorry, Trine Haltvik, for du er bare nødt til å gå og legge deg». Det er her det er. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk.